Vi skal nå se på atomreaktorer, eller fisjonsreaktor. Og da bare minner vi om at vi har denne fisjonsprosessen. Eksempel på en fisjonsprosess hvor vi da får et nøytron som treffer et uran-235-atom. Og etter denne korte mellomspillet her med uran-236, så vil det normalt bli splitta opp, f.eks. i barium og krypton, og da kommer det tre nøytroner ut. Det kan være mange andre spaltinger som foregår, og vi får to eller tre nøytroner ut. Så skal vi da se på hvordan dette kan utnyttes i en reaktor. Og da tenker vi oss at vi har en stor kjele og sånt noe. Og den er da fylt med vann. Så vi har altså vann her som da er kokende. Og så har vi rør som går ut her. Og her er det da en strøm av vann inn. Og så går det damp ut. Sånn. Så har vi da uranstaver her. Det er staver som kan være noen få meter lange og er en par centimeter i diameter. Og de har en stålkapsling og er da mye uran inni. Mest, ja, det er i hvert fall noen prosent uran-235. Og så er resten uran-238 i en sånn uranstav. Og så har vi da kontrollstaver. Jeg tegner bare én kontrollstav nå. Som er i mellom disse uranstavene. Og da kan vi tenke oss at her har vi en mulighet, en heiseanordning, slik at vi da kan har jeg sveiv her sånn. Kan vi sveive denne eller disse kontrollstavene opp og ned? Og disse kontrollstavene de kan altså heises opp og ned. Jeg har tegna bare én her, men det er mange av de også. Og kontrollstavene de absorberer nøytroner. Det er liksom poenget med de. Og de er ofte laget av kadmium. Har den egenskapen at det absorberer nøytroner, stoffet kadmium. Inne i disse uranstavene så foregår det da fisjoner. Og nøytronene, det kommer en to eller tre stykker ut ifra hver fisjon. De fleste nøytronene kommer ut i vannet, og så sikksakker de mange ganger her og blir termiske. Det betyr at de er i termisk likevekt med vannet her. Men de har likevel en stor fart, kanskje 10 000 km i timen. Og de kan komme inn igjen da i en samme stav eller i en annen stav og forårsake en ny fisjon. Jeg setter et sånt kryss der, slik at det da kommer nye nøytroner ifra denne fisjonen og kanskje ut i vann igjen. Og vannet, det tar opp da den energien som disse nøytronene har. De er veldig hurtige til å begynne med, men så bremser vannet nøytronene slik at de blir termiske, og da blir vannet varmt. Og det er liksom noe av poenget, da, at vannet skal bli varmt. Og det andre poenget med vann det er at det skal bremse nøytronene slik at de ikke blir så kjappe. Og da er det lettere å få til fisjoner når nøytronene ikke er så hurtige. Når de er mer termiske, som det heter. Så
I disse uranstavene så foregår altså fisjoner, men nøytronene som kommer ifra fisjonene, de vil stort sett komme ut i vannet, og så komme inn i en eller annen stav igjen og foreta nye fisjoner. Noen nøytroner, de blir slukt opp av vannet, noen blir slukt opp, absorbert av kontrollstavene, og noen de kommer ut av reaktoren. Så det er ikke alle som da kommer inn i en stav igjen og forårsaker en ny fisjon, men det må være så mange at, at dette her holdes ved like hele tiden. Og så er jo da poenget at hvis dette her foregår for mye, hvis det blir for varmt, så må man senke kontrollstavene slik at man bremser på denne kjedereaksjon, og hvis det blir for kaldt, slik at det foregår for få slike fisjoner, så er man nødt til å heise opp stavene igjen, sveive opp disse stavene igjen. Det er selvfølgelig ikke noen menneske som står her og heiser opp og ned, det er datamaskiner som da styrer disse kontrollstavene opp og ned, slik at det hele tiden foregår passe, at det blir passe mye fisjoner. Det kokende vannet her, det har gitt opphav til navnet på disse reaktorene. Det heter kokende vannreaktorer, og er nok det som er mest i bruk. Vannet er mer enn vanlig varmt, altså mer enn vanlig 100 grader, fordi man ønsker, når man skal lage elektrisitet ut av dette, så ønsker man mye høyere temperaturer, og det får man til ved å ha mye høyere trykk. Så trykket over her i dampen, den er i størrelsesorden mellom 50 og 150 atmosfærer, så det er veldig stort trykk inni her sånn. Og denne dampen, den går da ut til en såkalt varmeveksler. Dette vannet er jo veldig radioaktivt, eller denne dampen er radioaktiv. Og så kommer da, jeg tegner varmevekslerne og sånt nå. Så her kommer det noen nye rør som utveksler varme med dette veldig varme, denne veldig varme dampen. Og da vil dette vannet, eller dampen, vil gå til turbiner som da lager strøm til generatorer. Og her er det veldig radioaktivt selvfølgelig, og det er veldig stort trykk. Altså 100 atmosfærer, og det gjør at rundt hele denne anleggningen så må man ha veldig sterke betongkonstruksjoner og stålkonstruksjoner som da tåler det trykket vi snakker om. Det er ganske mye 100 atmosfærers trykk. Så jeg har da skrevet sterk stål- og betongbeskyttelse, som da må has rundt denne kjernen her sånn. Og dette, det fungerer stort sett rimelig bra. Det som kanskje er det store problemet med disse atomkraftverkene, denne måten å få ut energi på, det er at det blir langlivede radioaktive stoffer som resultat her. Så i disse uranstavene, selv om man prøver å renske de, så blir det radioaktive stoffer som kan være der i mange tusen år, i titusener av år. Og så forsøker man da å grave ned dette i fjell som er veldig bestandige. Men det er et problem med disse langlivede radioaktive stoffene. Vi vet ikke hvordan sivilisasjoner vil være om 1000, for ikke å snakke om 10.000 år. Så det er et problem. Og når det gjelder dette med 100 atmosfærers trykk, så er det også et problem. Både Tjernobyl og Fukushima gikk i lufta fordi det er store trykk her.
Og når alt sammen går i lufta, blir eksplosjon. Det er ikke atombombeeksplosjon, men det blir en eksplosjon pga. de store trykkene. Da fører det til at radioaktive stoffer spres oppover og utover i atmosfæren, og vinden kan da føre dette langt av sted. Og det førte til at man da i Fukushima måtte, ja, det var vel i 2011, da måtte man evakuere en hel befolkning flere mil. Selv om det kanskje ikke var så mange som døde direkte pga. de problemene man hadde der, så er det absolutt et problem. Det var et problem det at man måtte evakuere så mange. Og det samme i Tsjernobyl. Da blei det radioaktive stoffer spredd hundrevis kilometer, faktisk helt til Skandinavia og Europa, ifra Tsjernobyl. Slik at hvis man kunne lagd reaktorer uten dette voldsomme trykket, så hadde det vært en fordel. Det som aldri kan skje, det er at de går i lufta som en atombombeeksplosjon. Det skjer ikke. Men altså eksplosjoner pga. stort trykk, det kan skje. Og da spres radioaktivitet ut i atmosfæren. Det kan også skje at man ikke får kjølt de ned, og så begynner disse stavene, uranstavene, å bli så heite at de smelter, og da kan de smelte seg gjennom stål- og betongkonstruksjon og ned i grunnvann og forurense voldsomt der. Og denne nedsmeltingen, det er et problem. Og det skjedde nok i Fukushima, ved flere av de reaktorene man hadde der. Vi behøver ikke å ta så veldig mye om dette. Jeg bare tar med at det er flere typer atomreaktorer, fisjonsreaktorer, på tegnebrettet og i forsøk. Og man mener at det skal være mulig å lage reaktorer hvor man slipper å ha dette voldsomme trykket, slik at de altså ikke kan gå eksplodere og spre radioaktivitet utover, slik som i Tsjernobyl og Fukushima. Og man tror også at det skal være mulig å få ned mengdene av langlivede radioaktive stoffer til godt under 1% av hva det er i disse vanlige kokende vann. Reaktorene. Så det er mulig at man da om en 10-20 år kan ha nye typer reaktorer som er vesentlig bedre enn disse kokende vannreaktorene som stammer ifra 50-tallet, faktisk. De reaktorene her, de bruker noen få prosent uran-237, men det er også mye Nei, 235, men det er også mye 238, uran-238, i disse uranstavene. Så det er anriket uran. Og det betyr at det er ikke 0,7% med uran-235. Det kan kanskje være 5-10-20% med uran-235 i disse uranstavene. Det er jo også et problem, kanskje et minkende problem, men det er lite uran-235 på kloden. Og hvis man kunne bruke uran-238, for ikke å snakke om thorium-232, så vil vi ha nok energi ifra slike reaktorer som kan utnytte disse brennstoff i mange hundre, kanskje til og med flere tusen år. Og derfor så arbeider man blant annet med å lage thoriumreaktorer, som da kan ha en helt annen konstruksjon enn det vi har tegna her. Og både Kina og India, USA blant annet, jobber med slike reaktorer. Ja, her har vi da en tegning av en slik kokende vannreaktor. Og vi ser jo da at vannet kommer inn nedenifra her, og vi har uranstaver, vi har kontrollstaver, og så er det da symbolsk en som står og sveiver denne opp og ned, og så kommer damp ut.
Så det er jo det samme vi har tegnet. Det er forresten litt morsomt å tenke på at første gangen man lagde en slik reaktor, jeg tror det var i 1943, og det var i Chicago, og det var Fermi som var sjefen for dette her, en av de største fysikerne på den tiden. Og da var det faktisk slik at man sto og sveivet kontrollstav opp og ned. Så når Fermi var fornøyd, jo, dette funker, så ga han da ordre om at nå senker vi ned igjen og stopper reaksjonen. Så da var det hele fullstendig manuelt. Her ser vi disse uranstavene ovenifra, og de har en stålkapsling rundt seg. Og de er et par centimeter i diameter, disse uranstavene. Og det kan godt være tusener av dem i en stor atomreaktor. Og da ser vi at det kan foregå en spalting, en fisjon her. Og så kan da dette nøytronet komme inn og feste seg i en annen stav. Noen er uheldige og gjør det. Så har vi en som da kommer og blir moderert i vannet. Gir fra seg energien til vannet. Det er jo liksom det som er poenget, da. Og så forårsaker en ny fisjon inne i en annen uranstav. Noen, de forsvinner ut, rett og slett ut av reaktoren. Og noen, de kan bli absorbert i vannet. Så det er ikke alle som kommer inn i en ny uranstav og gjør nytte for seg. Men det må jo være liksom slik at det fra hver fisjon så må det være et nytt nøytron som forårsaker en ny fisjon. Hvis ikke så dør jo det hele ut. Og man må holde det liksom slik at det blir én hele tiden. Fra hver fisjon må det være én ny en. Som forårsaker et nytt nøytron som forårsaker fisjonen. Og jeg tror ikke vi behøver å gjøre noe mer ut av dette her. Det er ikke all verden som kreves at vi skal kunne sånn om atomreaktorer.